Velkommen. Vi skal løse en ny trigonometrisk ligning. Og ligningen vi skal løse her skal vi nå bruke samme fremgangsmåte som sist, men vi skal nå se på den generelle løsningen, så vi skal altså finne alle mulige løsninger av denne ligningen. Ligningen vi skal se på ser ut som følger. Den er 4 ganget med kosinus til 2x pluss 2 er lik 0. Her er det heller ikke oppgitt noe foretrukket enhet, så vi kan da velge om vi skal løse den i radianer eller i grader. Vi kan løse den i grader nå da, men det står man fritt å velge selv. Vi nøster litt opp, 4 ganget med kosinus til 2x, da flytter vi 2-tallet over og får minus 2. Skal vi da dele med 4 på begge sider av likhetstegnet, slik at vi sitter igjen med at kosinus til 2x, det er minus en halv. Og her synes jeg det er ganske nyttig da, å tegne en enhetssirkel som hjelp. Fordi da vet vi at kosinus til et eller annet lik minus en halv, da går vi da på første aksen her, og så finner vi da minus en halv. Da kan vi lese av et punkt rett opp her, og et punkt rett ned her. Begge disse punktene her vil ha første koordinat lik minus en halv. Så både den vinkelen her, og den vinkelen her, vil være løsningen med kosinus lik minus en halv. Og det er jo da den første her, minus en halv, det er jo 120 grader, og den neste her er 240 grader. Og da har vi jo følgende at 2x, det vil da være 120 grader, så må vi ta med, siden vi skal ha den generelle løsningen, n ganget med 360 grader. Så hvis 2x er lik 120 grader, pluss eventuelt da n ganget 360 grader, så vil kosinus til 2x alltid være minus en halv. Vi må ha med den andre løsningen her også. Vi har også at hvis 2x er lik 240 grader pluss n ganget med 360 grader, så vil også kosinus til 2x være lik minus en halv. Og så kan vi jo vi kan jo dele med 2 da, i alle ledd her. Da ser vi at x er lik 60 grader pluss n ganget med 180 grader, eller x lik 120 grader pluss n ganget med 180 grader. Da har vi bare delt alle ledda på 2 for å finne ut hva x må være da. Og da har vi løsningsrommet vil da være følgende. Det vil være x lik 60 grader pluss n ganget med 180 grader og 120 grader pluss n ganget med 180 grader. Så dette her er da svaret på ligningen, og hvis vi da lar x være oppfylle dette kravet her, så har vi en løsning på ligningen.